God søndag, kjære menighet. Da feirer vi at Jesus overvant døden. Bare la oss takke han for det og be Jesus om å åpenbare ordet sitt for oss. Ja, kjære Jesus, vi takker for din oppstandelse. At du offret deg selv og overvant dødens makt. Takk for at vi har dine ord. Vi har fortellinger om din oppstandelse. Den har begynt å virke i livet vårt. Takk for at når vi tok imot deg, så gikk vi over fra døden til livet, inn i det evige livet. Jesus, hjelp oss å forstå ordene som du vil si til oss i dag. Hjelp oss også å få et ønske om å gå ut og gjøre ditt eksempel. Amen. Ja, alle gutter og jenter, hva er det, og menn og kvinner, hva er det fineste man kan bli i denne verden? Er det noen som har noen tanker om det? Dere gutter på første rad, hva er det fineste man kan bli på jorda? Er det noen som ønsker seg en fin titel? Hva er den fineste titelen vi kan få, Tormod? Jeg skulle egentlig litt sånn, jeg har vel sikkert lyst på en titel, men det ikke, kanskje... Lærer? Nei. Lærer? Ja, ja. Adjunkt Tormod. Adjunkt Tormod. Jeg hørtes veldig fint ut, spesielt den der latinske adjunkt. Jeg vet ikke om det kommer fra latin en gang. Oskar? En sommerfugl? Ja, jeg tenkte egentlig på mennesketitler da. Adela, hva du har lyst til å bli kalt? Menneske? Ja, det er jo faktisk en veldig fin titel. Det høyeste Gud har skapt. En tjener. Ja, det er jo på en måte ikke kanskje det folk trakter etter. Hva er det folk gjerne vil bli da? Hva sa du? Olympisk mester, ja. Wow, det hørtes fint ut. Det blir spennende om Norge får noen olympiske mestere til neste år. Ja, Oskar? Å bli frelst. Å være frelst. Det er jo en fin titel. Dere er veldig fromme. Så noen som vet hva det betyr. Og konge er jo også en sånn fin titel. Og jeg husker når jeg var unge, så tenkte jeg, ja, konge var fint, men så skjønte jeg etter hvert at keiser, det var liksom enda større enn konge, for det var liksom keiser over andre konger også. Nå tenkte jeg vi skulle se hva en god ærestittel i Bibelen kan være. Slå opp i Jakobs brev, kapittel 2, og vers 23. Der tror jeg vi kan finne en av de fineste titlene vi kan få, i tillegg til det å være menneske da, som Adele sa. En fin titel i seg selv, det største Gud har skapt. Jakobs brev, kapittel 2, og vers 23. Der står det. La oss se hvor jeg skal begynne å lese. Ja, jeg leser fra der det står, Abraham trodde Gud, og derfor regnet Gud ham som rettferdig, og han ble kalt Guds venn. Var ikke det en fin titel? Han ble kalt Guds venn. Da tenker jeg, da har vi nådd ganske høyt. Da er vi passert både olympisk mester og konge og keiser, når vi har kommet inn i Guds vennskapskrets. Det har jo vært noen sånne middager over kongens bord, og det er sikkert fint det. Men tenk å få ha denne titelen på seg, at du var en Guds venn. Og det virker som det har vært en sånn tradisjon blant jødefolket, at Abraham, han var Guds venn. Det leser vi flere plasser i Gamle Testamentet, at han blir omtalt som Guds venn. Og hva var begrunnelsen? Jo, Abraham trodde Gud. Så det var på en måte ikke en veldig sånn avanserte kriterier for å komme inn i Guds vennskap. Abraham trodde Gud, og derfor regnet Gud ham som rettferdig. Og han ble kalt Guds venn. Der er noen andre plasser i Bibelen også, hvor det snakkes om å være
en venn av Gud. La oss slå opp I Jobbs bok, kapittel 29 og vers 4. Og her det på en måte Guds vennskap med motsatt fortegn. Her det en som savner Guds vennskap. Det helt tydelig at Jobb, han hadde en gang opplevd seg som Guds venn, og opplevd Gud som en venn. Men så skjedde det noe I Jobb sitt liv, og vi kan lese litt ifra vers 2. Jobb 29 og vers 2. Kunne jeg få det som I tidligere måneder, de dagene da Gud våket over meg, da hans lampe skinte over mitt hode, og jeg gikk gjennom mørket I hans lys, slik jeg hadde det I mine velmaktsdager, da Gud var min fortrolige I mitt telt. Og det sikkert noen av dere som har en annen oversettelse, hvor det står at han savnet Guds vennskap. Da Gud, det noen som har det? Noen som har den oversettelsen? Ja, I hvert fall så har det blitt litt endret I min oversettelse. Her har det blitt Guds fortrolige. Men tidligere så var det Guds vennskap. Men uansett, å være Guds fortrolige, for en fin tanke. Jobb, han hadde opplevd seg som Guds fortrolige, og nå savnet han det. Jeg vil si at det nesten oppsiktsvekkende at Gud, den allmektige, bruker sånne eller lar slike intime betegnelser bli brukt om sitt forhold til oss mennesker. Fordi vennskap, det betegner noe veldig nært, og det betegner noe gjensidig. Et vennskap, det mellom to som har noe felles. La oss se på hva slags betegnelse Jesus bruker om sine disipler. Da går vi til Johannes evangelium, kapittel 15, og vers 15. Og det jo fint, for det lett å huske, så det kan være dagens minnevers. Johannes 15, 15 skal vi prøve å huske I dag. Da det vers 15. Jeg kaller dere ikke lenger tjenere, for tjeneren vet ikke hva Herren hans gjør. Jeg kaller dere venner, for jeg har gjort kjent for dere alt jeg har hørt av min far. Så det rett og slett den titelen Jesus ønsker å bruke på sine disipler. Han kaller dem venner. Og hva var begrunnelsen? Jo, de hadde opplevd en fortrolighet med Jesus, så han trengte ikke holde noe skjult for dem. Han hadde delt alt han hadde hørt fra sin far. Og jeg tenker at når Jesus ønsker å kalle sine disipler, da han levde for venner, så det også noe som vi kan ta til oss, som ønsker å være hans disipler I dag. Vi kan også bli kalt Jesus sine venner. I det gamle testamentet så var det nok mer vanlig å oppleve Gud som en litt fjern autoritet. Han var kongen, han var dommeren. Og disse betegnelsene, de betegner jo på en måte, jeg vet ikke om det noen av dere som opplever at kongen I Norge en nær venn. Nei, det jo ikke det. Han litt sånn fjern der på slottet. Og en dommer også. Han står liksom over med dommerklubba og dømmer mellom rett og galt. Og det var betegnelser som de brukte og forestilte seg av Gud. Og så har jeg lurt litt på hvordan ønsker Gud å bli oppfattet? Og det jo ikke tvil om at Gud ønsker å bli oppfattet som en konge og dommer, fordi at han jo både konge og dommer, og han veldig fjern på en måte. Han langt over oss mennesker, og fullstendig annerledes enn oss mennesker. Så vi kan ikke redusere Gud fra det. Men det veldig interessant når profetene skal prøve å formidle til israelitene om Gud, så bruker de av og til slike intime bilder som vi blant annet har sett på som vennskap for å formidle Guds forhold til Israels folket. Og da tar jeg et eksempel fra Jesajas, profeten Jesajas, kapittel 62, og vers 5. Jesaja 62, 5 står det, «Som en brudgom gleder seg over sin brud, skal Gud glede seg over deg.» Og brud og brudgom, det jammen et intimt forhold.
Så profeten förmedlar alltså att Gud ser på Israels folket som sin brud och han vill vara deres brudgum. Så det är en intressant tanke. Så att när Jesus kommer med den här tanken att han kallar disciplarna vänner så är det på något sätt en helt ny tanke att Gud önskar ett närt och förtroligt förhåll till folket sitt. Och jag kan tänka mig att också också känner på andra slika lite intima betegnelser på förhållandet mellan Gud och sitt folk. Och var på utkik efter det när du läser Bibeln. Vad slags tankar önskar Gud att vi ska ha om han? Hur önskar han att vi ska betegna han och titulera Gud? Det tryggaste är ju allikevel att bruka Jesus sitt exempel. Så att när Jesus kallar sina disciplar för vänner så kan vi tryggt få kalla Jesus vår vän och uppleva oss som hans vän. Och så är det fint att Jesus han kommer inte med en ny idé. Detta har israeliterna lärt allerede i det gamla testamentet. Och vad gör det med våra gudsförhåll där som vi på allvar klarar att tänka på Gud som en vän? Och det är kanske lite sån man tänker det är nästan lite sån nedlatande att skulle tänka på Gud som en vän, men nu har vi läst att det kan vi få lov till. Och låt mig ta det motsatte först. Hvis vi bara tänker på Gud som en fjärn auktoritet, som en kung och en dommer, då blir Gud lite utillnärmelig. Och så blir det vanskligt att tro att Gud vill hjälpa lille mig. Och det kan bli lite sån ansträngt förhåll. Vi blir upptatt av att plisa Gud. Och vi jobbar hårt för att Gud ska bli förnöjd med oss. Att vi ska få favor, ska jag säga, få goda betingelser hos kongen. Och där som Gud bara blir en sträng dommer så kan det föra till en sån ufri levemåte. Vi går och ängstar oss för om vi hela tiden klarar att göra det rätt och leva upp till Guds förväntning och så blir frykten för Gud blir starkare än gleden över att få vara i Guds närhet. Och en annan begränsning vid att bara uppfatta Gud som en fjärn auktoritet, det är att man kan börja lura på, ja kanske jag kan finna på något lurt för att få fördel av Gud. Kanske hvis jeg betaler lite extra till menigheten så tror vi att vi kan köpa oss fördel hos Gud och kanske till och med Gud kan bestickas. Ikke sant? Och genom kyrkohistorien så har det varit många sådana märkliga exempel på hur människor har funnit på idéer för att de tror att de ska behaga Gud speciellt. Vet inte om du har hört ordet avlat, men det var ju en skick i den katolska kyrkan att man kunde hvis man hade gjort en synd så kunde man betala ett belopp till kyrkan. Och så bekände sin synd och så fick man tillgivelse genom det då. Och så kan det bli lite sånt att ja, så är vi väldigt fromma när vi kommer till kyrka och uppträder ja, bidra med våra inlägg och så när vi inte lämnar med de andra kristna så blir vi inte så nöje med och leva lika fromt. Och så det mest extreme, det är när man börjar pina sig själv och tänker, nu blir Gud glad. Vi finner fram björkeris och piskar oss lite på ryggen och faster och gör många sådana ansträngelser för att nu blir Gud glad med oss. Och så är det ju inte galt för exempel att fasta, det är en kristen tradition för all del. Men vi tränger inte att göra det för att Gud ska bli mer glad i oss. Det är det som är poängen mitt idag. Och kyrkohistorien är alltså full av sådana märkligt påfund vad kristna har trodd man måste göra för att bli göra Gud. När Jesus understryker att Gud önskar vårt vänskap så är det för det att Gud han är allerede förnöjd med oss. Den dagen du blev född, då du blev ett människa. Adele sa det väldigt fint. Det är en väldigt fin titel att bli kallt ett människa för det är det högsta Gud har skapat. Och vi kan tro att Gud älskar alla människan. Och det är ingenting egentligen att människa kan göra för att bli mer älskad av Gud eller mindre älskad av Gud. Och så lurer jag på, ja, stämmer nog detta? Och tror jag ska klara att dokumentera det också med ett bibelvers från Romerbrevet kapitel 5 och vers 8.
Romerne 5 og vers 8, så står det om dette. For, mens vi ender, unnskyld, vers 8, men Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss, mens vi enda var syndere. Altså, allerede før vi bekjente vår synd, så elsket Gud oss. Fordi at vi et menneske. Vi kan tro at Gud elsker oss bare for den vi. Og det var det Abraham gjorde. Han trodde Gud. Og vi kan ikke gjøre Gud mer fornøyd enn bare å velge å tro på dette. Og bekjenne våres tro. Når Jesus skulle henvende seg til Gud, hva slags betegnelse det han bruker? Han bruker jo også en sånn intim betegnelse. Han kaller ofte Gud for far. Og når han skulle lære disiplene å henvende seg til Gud, så sa han, dere skal be vår far i himmelen. Så det er også en sånn oppfordring til at vi kan henvende oss til Gud som en som ønsker å ha en nær relasjon til oss. Så la oss se motsatt da. Hvis vi tar på alvor at Gud ønsker vårt vennskap, hvordan blir vårt forhold til Gud da? For jeg tenker at det er ingen av dere som ønsker at vennene dere skal gjøre en masse anstrengelser for at dere skal bli glad i dem. Nei, har man et vennskap, så er det gjensidig, og man er glad i hverandre. Kanskje til og med også når at man ikke hører fra vennen hver eneste dag. Og er det noen av dere som blir ekstra glad i vennen deres når de kommer med masse gaver? Eller tenk hvis de begynte å pine seg selv for dere. Det ville være et fint vennskap. Nei, ikke sant? Da skjønner vi hvor absurd det er å skulle prøve å smiske med Gud. Og jeg må ta et eksempel som ble så veldig tydelig for meg en gang vi var og besøkte foreldrene mine. Og jeg var ute og syklet litt med Benjamin og Une Kristine, og så møtte vi en av de andre ungene på øya. Og nå kjenner ikke dere han, så det blir på en måte greit å bruke det som et eksempel. Og så skulle vi prøve å leke litt med han. Og han hadde litt godteri. Og Julien Kristine og Benjamin syntes det var spennende, så de lurte på om han kom til å dele litt godteri. Så de begynte å leke, og så fant han her gutten på en interessant lek, at de skulle få litt godteri hvis de gjorde noen sånne ulike kunster. Så måtte de først klatre opp på taket på lekehuset, og så hoppe ned, og så skulle de få en premie. Og så utviklet det seg, og så ble det mer og mer sånn at de skulle gjøre ditt, og så skulle de få en premie. Og så tenkte jeg med meg selv, han her guttungen, hva slags vennskap er det han har? At han prøver liksom å manipulere ungene rundt seg med det at han hadde godteri, og få de til å gjøre ulike ting. Og så tenkte jeg meg selv, jeg håper at noen voksne ser det en dag, og prøver å avlære han det. Det er ikke sant? Det er ikke sånn vi mennesker skal holde på. Og manipulere hverandre. Og sånn er ikke Guds vennskap til oss, at vi kan han prøver ikke å manipulere oss med å på en måte gi oss goder hvis vi gjør sånn og sånn. Og et vennskap, det er basert på gjensidighet og fortrolighet. Og et aspekt i vennskap, det er jo at man frivillig bruker tid sammen. Man synes det er hyggelig og godt å være sammen. Og det koster oss ingenting, tvert imot. En glede å være sammen med venner. Vi gruer oss aldri til å få besøk av en venn. Og vi synes det er interessant å bli kjent med våres venn. Vi vil gjerne lære mer om deres personlighet og historie. Og prøve oss å overføre det til vårt forhold til Gud. Og et annet aspekt med et vennskap, det er at når vi er sammen med en god venn, det er ingen andre vi slapper så godt av med som sammen med en nær og fortrolig venn. Og det å ha en god venn, det er også ofte en vi kan dele tanker med, som ikke vi vil dele med noen andre, de innerste tankene våre. Vi har til og med både nederlagene våre og seirene våre, kan vi dele med en god venn, og vi trenger ikke være redde for at de skal le av oss, eller at vi skal bli skamfull. Så hvis vi klarer oss å tenke på Gud som en venn, så kan vi få senke skuldrene når vi er sammen med Gud. Og vi kan være ærlige, og vi vet at han ser jo tvers gjennom oss, sånn at vi kan
Vi kan bare si det sånn som det hvordan vi har det. Vi trenger ikke å skjule noe for han. Allerede før vi har sagt et ord, så vet han hvordan vi har det. Og når vi... Ja, vi lar barna få lov til å gå ned. Adina, tar du en tur ned? Og en siste ting som jeg tenker på når det vennskap, det det at vi hjelper gjerne hverandre. Når en venn ringer, ja, det jo kanskje til og med sånn at når du hører at en venn trenger hjelp, så ringer du og tilbyr din hjelp. Og sånn tenker jeg også at vi må klare å forestille oss Gud, at Gud han ønsker å hjelpe oss. Det skal ikke være nødvendig å mase på Gud, for vi trenger ikke å mase på en ekte venn om å få hjelp. Og vi trenger ikke å legge ut og betale en masse store summer til vennene våre for at de skal komme og hjelpe oss. De gjør det frivillig. Og jeg tenker at slik kan vi også forestille oss Gud, en som ønsker å hjelpe oss. Så det det som jeg ønsker å formidle i dag, og hensikten håper jeg dere har skjønt at det har ikke vært å trekke ned Gud og gjøre han hverdagslig og på en måte vi må jo bare erkjenne at Gud han noe fullstendig annerledes enn oss mennesker. Han står fullstendig over oss og han kongen og han dommeren og han skaperen og allmektig. Og samtidig så det ganske fantastisk at denne store og allmektige Gud ønsker at vi skal se på han som en venn. Og at han ønsker vårt vennskap. Så det som hovedtanken min i dag, det at hvis vi klarer det, å se på Gud som en venn, så får vi et veldig sunt gudsliv, et sunt fromhetsliv. Og vi kan legge av oss en del sånne tullete ting som menneskene har holdt på med i denne historien for at man tror at man da vil komme på at Gud vil bli mer glad i oss. Og da skal jeg lese en gang til fra Jakobs brev, kapittel 2 og vers 23, sånn at vi tar det med oss. Jakob 2:23. Abraham trodde Gud, og derfor regnet Gud ham som rettferdig, og han ble kalt Guds venn. En ærestittel. Så la oss be og takke Gud for at dette har vært en tanke som har fulgt Guds folk, helt fra Abrahams tid, så at det ikke en ny tanke, folkens. Og Jesus førte den videre, og gjennom historien, så har det alltid vært noen sunne kristne som har klart å ta vare på den tanken, at Gud ønsker denne relasjonen til oss. La oss takke han for det, og la oss få hjelp til å leve i Guds vennskap. Kjære Gud, vi må jo bare erkjenne og bekjenne at du den store og fryktinngytende og allmektige og ubeskrivelige skaper av himmel og jord. Og samtidig så kom du til jorda vår som Jesus. Og du inngikk i et vennskap med mennesker og delte du delte alle hemmelighetene fra himmelen. Du holdt ingenting skjult for disiplene. Og takk for at det var grunnlaget for vennskapet. At du ønsker å ha denne relasjonen til oss
som vil være dine disipler. Du vil dele dine hemmeligheter med oss. Du vil virkelig at vi skal vite hvem du. Du vil gjøre deg kjent for oss. Og vi takker for at du elsker oss veldig høyt. Jeg ber at du skal hjelpe oss å forstå det. At det gjorde du allerede den dagen vi ble født. Og så takker vi for at vi har fått ta imot gaven som frelsende. Takker for dåpen og disse tingene som har ført oss nærmere deg. Men så tror vi allikevel at du elsker hvert eneste menneske på denne jorda like høyt. Og det kan vi tro at det fordi at du har skapt hvert eneste menneske. Og så ber vi i vår hverdag at vi må på grunnlag av dette vennskapet få en fornyet relasjon til deg, Gud. At du at vi får en enda større interesse av å være sammen med deg. Og en enda større tillit til at du vil hjelpe oss når vi trenger det. Amen.